Da vil jeg få lov til å ønske alle hjertelig velkommen til som fylkesmann i Innlandet så er det jo en stor glede å ønske dere velkommen til jordvernkonferanse. Er det et av de viktigste møtestedene vi har? Det er noen som kanskje tror at jeg sier det på alle steder jeg er. Men akkurat det her mener jeg er ekstremt viktig. Nå så jeg det nye fylkestinget for Innlandet var samlet. Der var jo både journalister og ledende politikere for Innlandet. Så jeg hadde nesten vært fristet til å si at kan ikke dere bare komme inn her nå? For we need you. Akkurat her. Men det er ekstremt bra at såpass mange kommuner stiller på en sånn jordvernkonferanse. Og også organisasjoner og andre aktører og politiske partier som på mange måter har et engasjement knyttet til det å ta vare på matjorda. Og som nyvalgt fylkesmann i Innlandet så har jo jeg hatt den gleden av å reise rundt og besøke alle kommunene. 48 kommuner på 63 dager. Det var en veldig spennende opplevelse. Det var en ting som gikk igjen på den turen, og det var at vi skulle spise mat sammen. Jeg mener jeg har en oppfatning av at et godt måltid, det bringer folk nærere hverandre. Det er mange fordeler med god mat. Og det som gikk igjen på den runden, når vi besøkte alle kommunene, var at mange kommuner, mange politikere, mange i forvaltningen, og også mye av publikum ute, hadde en oppfatning av fylkesmannen som ikke jeg ville være bekjent av. Og ikke til forkleinelse for mine forgjengere, for det er ikke dem jeg snakker om. Men det jeg snakker om er fylkesmannsembetet som sådan. Og grunnen til at jeg bare tar det nå innledningsvis er at det var jo som en lokalpolitiker på Elverum sa at liksom, du skal til Elverum, sa han. Jeg møtte han før jeg skulle på besøk til Elverum. Ja, så det gleder jeg meg til. Ja, jeg ble så redd når jeg så at du skulle dit, for hva gærent er det vi har gjort? Og det er litt av den holdningen der til liksom, regional stat og den som da representerer regjeringen inn i dette området. Men som jeg iler rast med å si, det står i min instruks også, at det har en betydelig mulighet til å ta initiativ på vegne av vårt innland og kommunene og de folka som bor her, og så måtte også spille en aktiv utviklerrolle. Og det er jo en av grunnene til at jeg synes at den jobben jeg har fått er spennende. Men han som var bekymret, vi måtte jo spørre han liksom, hva tenker du på? Og han ga egentlig uttrykk for veldig mye av det som vi har møtt på denne rundturen, er at man opplever noen ganger at fylkesmannsembetet er de som bidrar til å stikke kjepper i hjula på utviklingsplaner ute lokalt og regionalt. Og det er ikke noe trivelig. Det er ikke noe trivelig å gå inn i hjula med en sånn tanke om at liksom, du har en jobb hvor folk flest oppfatter at du stikker kjepper i hjula til folk. Og da ga vi det signalet til kommunene at i den grad skal være noe nytt når vi etablerer Innlandet og et fylkesmannsembete i Innlandet, og som jo vi nå snart har gjort et år, vi har vært sammenslått et år, vi ligger litt foran de som sitter i salen ved siden av. Det er ikke noe nytt at man har den muligheten til å virkelig liksom også sette foten ned for en del saker hvor vi mener at det er et annet perspektiv som skal inn og som er viktig. Og dette ble en lang introduksjon til selve temaet om jordvern, men en av illustrasjonene på at fylkesmannen er din venn, da bruker jeg særlig spørsmål om jordvern. Fordi at det er sånn at det trengs mer enn noen gang at noen har et helhetsblikk i forhold til hva som skjer i området vi lever og bor, og hvor vi skaper våre verdier. Og når vi har gitt den rollen utenfor nasjonale retningslinjer, nasjonal lovgivning, og for så vidt også regjeringens strategier, blant annet knyttet til jordvern, så er ikke det fordi at vi har en sånn autonom glede av å plage kommuner og andre folk. Det er det jo ikke. At jeg synes det er morsomt.
at det er stas å kunne skape litt trøbbel når traséer skal velges. For det er mange traséer som er blitt valgt, og som skal velges i årene som kommer i vårt område, og som dere ute i kommunene særlig også vil få en finger med på rattet på, absolutt. Men når det gjelder akkurat den type, og i gåsøyene stikker kjepper i hjula for utviklingsplaner, så er det min oppfatning at det er et veldig godt eksempel på at de fleste områder hvor vi har muligheter til å gripe inn og si det at her mener vi at man bør velge en annen trasé, her mener vi at dette bør man ikke gjøre, fordi det samfunnsmessig koster for mye, blant annet av dyrka mark, så er jo det en retningslinje som ikke er liksom bare til for Landbruksdepartementet eller Stortingets næringskomité, som har sagt veldig tydelig at omdisponering av matjord skal betydelig ned. Det er ikke en glede vi skal liksom bare glede dem med, men det er en nasjonal retningslinje som for oss som samfunn har stor betydning. Det er jo en nasjonal retningslinje som faktisk er kommet på bakgrunn av press fra oss. Fordi at vi er det fylke i Norge som antagelig tjener mest på å ta vare på matjorda. Og jeg kunne egentlig dratt det samme resonemanget når det gjelder naturmangfold. Ikke sant, Øyvind? Jeg kunne det. Fordi at mye av det vi skal leve av fremover, det er avhengig av at noen liksom holder litt sånn orden i selskapet her, knyttet til både naturmangfold, men også spørsmål om selvfølgelig det vi skal diskutere i dag, det å ta vare på matjorda. Og det er ikke sånn at dette er liksom bare en sånn fiks idé som har kommet fra Sponheim i 2002, når han var landbruksminister, til rød-grønnes regjering, hvor man satt seg ganske djerve mål om nærmest en halvering av omdisponert areal, og til den solide jobben som både dagens regjering, dere hører at jeg har vært kraftig på avrustning, partipolitisk avrustning, egentlig den solide jobben som regjeringen faktisk har gjort, sammen med Stortingets næringskomité, der jeg satt selv i komiteen, var med på dette arbeidet med jordvernstrategi, som et vedlegg til jordbruksoppgjøret i sin tid, så er jo ikke det er jo ikke liksom noe som man bare da har gjort for å være vanskelig, men fordi at man ser at dette, det er faktisk nå maktpåliggende at vi gjør. Og det er også sånn, og jeg ser Harald Sundberg her som tidligere god forsvarsmann, og så skal vi jo ha ordet etterpå, heldigvis, hjertelig velkommen egentlig, for at vi trenger jo egentlig den type stemmer inn. For det er det som er påpekt når det gjelder matproduksjon i et globalt perspektiv, blant annet av amerikanske sikkerhetsmyndigheter, det er at en av de største liksom, risikofaktorer for det å skape utrygghet, nå snakker vi om amerikanske sikkerhetsmyndigheter. En av de største utrygghetsfaktorene er faktisk mangel på produserbar matjord. Og særlig knyttet opp mot kornproduksjon. Det sier dem. Og dette er jo ikke sånn at det er et amerikansk problem, eller at man har et eller annet problem, noen regionale konflikter i Ukraina som skaper problemer i forhold til den totale globale leveringen av korn. Over hele verden. Det er jo ikke bare sånn at det er noe de der sliter med, men det er vi en del og et hele av. Og når vi ser på de enorme klimamessige endringene vi allerede står i, så ser vi jo at både, og det er egentlig to dimensjoner inn i begrunnelsen for at vi er nødt for fram mot 2050 antagelig å ha en økning på matproduksjonen, er vel anslått til ca. 50%, tror jeg, her hos oss. Altså en økning. Og det finnes politikere i Norge, det finnes folk i Norge, ledende folk som gir uttrykk for at det er ikke noe poeng i at Norge produserer mer mat, fordi alle andre rundt oss gjør det. Og dessuten så har vi fisken. Og det kan man si mye om. Og mange har sagt mye om blant annet den betydelige importen vi har av for eksempel soja, fått i kraftfôr, og hvordan det, hvor sårbare vi gjør oss da. Jeg vet ikke om Sven Arne Lie er her, ja. Da får vi høre med han. Nei. Han er her. Og du har gjemt deg bak der. Ja, det er deg jeg har lært mest om av dette. Jeg har også skrevet boka. Det er jo et land med kjøtthur, er det ikke den boka det heter, Sven Arne? Men altså, hvor sårbare vi faktisk er.
når mye av våre primærnæringer faktisk blir avhengig av den type import som nå bedrives. Så enkelt, og så vanskelig, og så utfordrende. Og man kan jo bare tenke seg hva som vil skje med norsk fiskeoppdrett hvis liksom krana stenges igjen nede i Østfold for importen i forhold til soja. Så derfor så ser vi, altså en ting er at da er vi avhengig av å beholde den marginale matjorda vi har. Vi ligger ganske lavt nede på statistikken når det gjelder hvor mye matjord Norge har forhold til per capita og areal og sånn, enn det andre landet gjør. Det er ca. 3% arealet våre som brukes, og det er vel bare en tredjedel av det igjen som liksom godt egnet i forhold til korn. Og da er vi liksom, når vi snakker da om restareal og tilgjengelig areal, så snakker man liksom om areal som er mindre enn Oslo by. Dette er en veldig, veldig, veldig viktig ressurs vi har, som faktisk, når man skal vurdere innlandets situasjon om 10, 20, 30, 40, 50 år, det må man jo gjøre i både politikken og fra forvaltningen, for å ha litt lang sikt, som er basen for det vi skal leve av i et grønt skifte. Både jord og skog. Og sånn sett så er det viktigere noen gang at vi liksom, på en måte, gjør hva vi kan for å ta vare på, holdt på å si, nesten hver eneste kvadratcentimeter. Det er det ene. Det andre jeg har lyst til å nevne i forhold til det med klima, det er at også, det er ikke bare det at vi skal liksom ha jorda, men vi er også avhengig av å ha det genetiske mangfoldet som gjør at noe vokser i den jorda. Jeg har selv den glede av å sitte i et FN-organisasjon som samler inn 8 milliarder kroner for å ta vare på de genetiske ressursene som jo forsvinner i en fart som vi er svært bekymret for. Og hvor man leter etter wild relatives, altså ville slektinger av for eksempel ris, har jeg vært med på selv, i Nepal. Hvor man ser at dyrkningsgrensa i Nepal, nei, unnskyld, i Peru, i forhold til poteter, er jo potetens hjemland, bare i løpet av noen få år har beveget seg oppover siden, fjellsiden, lia, med 200-400 meter. Det betyr altså du må dyrke poteter høyere og høyere opp, fordi det blir varmere og varmere. Og hvis man strekker og ser på kvotene i Peru, så ser man at det er svære arealer som går ut av drift på grunn av klimaendringer. Og det gjør sitt til at vi må ta vare på de arealene vi kan bruke. Men vi er også helt avhengig av å finne det genetiske mangfoldet og finne de gode slektingene som gjør at vi kan sette nye planter i stand til og gro under andre forhold enn dem vi er vant med. Og jeg bare trekker opp det bildet her, for jeg mener at den oppgaven som vi er satt til å gjøre på denne konferansen og i dagene som kommer, den er større enn det vi aner. Og da er det ikke sånn at dette er noe som liksom alle fylkesmenn må gjøre, og dette gjør vi nå i alle distrikter av land og sånn, men det er viktig her hos oss. Anita, det er viktig i Ringsaker. Det er viktig på Stange. Det er viktig i Elverum. Det er viktig i Nord-Østerdalen, det området i Norge som for øvrig har mest nydyrking. Fantastisk egentlig, og som viser at det er mulig. Det er et stort potensial i dette. Og vi er nødt for å ta de signaler som da kommer både fra regjering og fylkesmann på alvor, at vi skal faktisk ned. Jeg satt selv i næringskomiteen når vi satte det målet på omdisponering som nå liksom foreligger, hvor det, liksom, det er 4000 dekar som skal kunne omdisponeres. Men jeg må ile til å si at vår intensjon må settes som mål, for det har man jo til dels klart. Det var jo ikke at da skal vi ligge der. Det skulle være tak. Slik at gjør ikke noe om det er mindre, eller det må bli mindre. Og det som, fire siste årene av politikken som jeg deltok på, var en glede å kunne drive med dette her, for jeg mener at det er noe av det mest bokstavlig talt, mest matnyttige jeg har gjort noen gang. Nå drev vi justispolitikk i 20 år, så blir det litt sånn altså. Slik at det at man skal ned på 4000 er faktisk, har nådd det målet, gir i hvert fall to imperativ til denne forsamlingen, og til meg og alle. Det første er at det er mulig å omdisponere annerledes, og omdisponere mindre, hvis man strekker seg etter et mål. Slik at du skulle ikke langt tilbake, altså rundt årtusenskiftet, hvor du så vi lå på helt andre størrelser. Så det er mulig. Så vil man mange si at ja, men nå har vi bygd ut. Nå er veiene stort sett bygd ut liksom, i store områder, så mye er gjort liksom. Men det er mulig å nå mål,
Men det andre som vi må si og gjenta, det er at vi må lengre ned. Og det må også våre gamle Hedmark og gamle Oppland. Jeg sier gamle Oppland og før jul. Det må også anstrenge seg for å komme videre ned. Og da er det bare til slutt, jeg har lyst til å si det, at vi lette jo med lys og lykte i Stortinget, og jeg vet de gjorde det også i departementet, i forhold til de jordvernstrategier som dere får presentert noe av Bente nå etterpå. Så lette vi med lys og lykte etter virkemidler for å få dette til. Både av gulrot og pisk, altså. Og det er sikkert en vei å gå. Og jeg håper at dere også i løpet av dagen da kan diskutere, ser kommunen noen type virkemidler som dere mener bør være på plass, så kom igjen med det, så kan vi bruke våre initiativrett til å spille det videre inn. For det finnes flere virkemidler enn de som er i strategien i dag. Men ett av virkemidlene, og som vi ikke kan svikte på, som ligger i strategiene, det er at vi er nødt for å få opp en forståelse lokalt hos de som styrer kommunene våre, hvor viktig dette er. Slik at når liksom premisser legges inn i det planarbeidet som kommuner gjør, så skal det være like viktig for ordføreren å snakke om matjord som det er for fylkesmannen og som det er for landbruksministeren. Der har vi et stykke igjen å gå. For vi møter jo ofte i vårt embete den holdningen at man, det kan ikke spille en rolle at jeg bare tar dette. Men hvis det er 48 kommunale ordfører som sier det, og du begynner å legge sammen hva det ikke kan spille noen rolle at vi tar dette, så blir det store arealer. Og det er derfor jeg er så kjip noen ganger på dette. Og jeg har sagt at jeg mener at vi skal prøve å unngå innsigelse, at vi skal diskutere med kommunen og finne løsninger og sånn. Det gjelder også her, men akkurat på dette området må jeg bare varsle, vi kan ta med tilbake til kommunen deres. Der er den litt kjip. For det er viktig å være kjip. Og det handler om fremtiden vår. Lykke til med konferansen, og skal overlate ordet til vår eminente landbrukssjef, Bente Odlo.